Ja, president. Spørsmålet mitt går til næringsministeren igjen. Episode 2 går nå i TV-serien Gründerne på NRK. Bakgrunnen for serien er at så mange som en halv million nordmenn bærer på en drøm om å starte for seg selv og teste ut en idé. Serien handler rett og slett om hva det er som skal til for at flere som har en idé skal omsette dette konkret initiativ og ikke minst ha mot til å skape en arbeidsplass for seg selv og noen til. I en tid med behov for omstilling og økende ledighet trenger Norge virkelig at flere realiserer gründerdrømmen, som vi var inne på tidligere her da. Ferske tall fra SSB viser at antall ledige med universitets- og høyskoleutdanning økte med 13% fra november 2014 til november 2015. Spesielt gjelder dette for oljefylket Rogaland, hvor ledigheten er doblet i denne gruppa. Men også andre fylker langs kysten, inkludert mitt eget Møre og Romsdal, ser en lignende utvikling. Vår felles utfordring er å legge til rette for å bruke den høykompetente arbeidskraften som nå mister jobben, for å få til et grønt skifte og skape nye bedrifter og arbeidsplasser der hvor gamle forsvinner. President, regjeringen har lagt fram en gründerplan. Det er bra. Imidlertid mangler planen tiltak på vesentlige områder som et samlet storting har bedt næringsministeren og regjeringen om, nemlig en gjennomgang av enkeltpersonforetak sine rammevilkår, som skattemessige betingelser, sosiale rettigheter, forenklingstiltak, tilgang på kapital og det offentlige virkemiddelapparatet sin innretning og innsats, med sikte på senere å fremme konkrete forslag til forbedringer. Så spørsmålet er, når kan vi forvente de konkrete forslagene til forbedringer, når det blant annet gjelder de skattemessige betingelser og sosiale rettigheter for gründere og enkeltpersonforetak, som et samlet storting har bedt om? Statsråd Mæland. President, spørgeren og jeg er helt enige i viktigheten av å få flere gründere. Og jeg gjentar spesielt gründere med vekstambisjoner. Vi trenger noen som tør og kan og vil skape mange arbeidsplasser. Til erstatning for de mange arbeidsplassene vi nå mister innenfor olje- og gassektoren. Derfor har regjeringen fra dag 1 satset på gründere, satset på virkemidler som skal bidra til at flere både tør og vil starte egen bedrift. Det er jo sørgelig, men sant. Norge har de 10 siste årene opplevd at antall gründere har gått ned. Vi har altså ikke i gode tider forberedt oss godt nok på vanskeligere tider. Det gjør vi nå noe med. Så er det jo riktig at det er en rekke virkemidler som henger sammen. Jeg kan forsikre at det skjer forenklinger hele tiden som kommer gründere og småbedrifter til gode. På fredag skal det blant annet settes ned et ekspertutvalg som skal se på aksjeloven. Det er slik at 77% av AS-ene har færre enn 4 eiere. 97% har færre enn 4 ansatte. Unnskyld, det var motsatt, president. Men poenget er at det er veldig, veldig mange små aksjeselskaper, og det er viktig at vi får på plass et regelverk som også passer for dem. Og så skjer det et arbeid innenfor andre departementer. Når det er spørsmål om både skatter og sosiale rettigheter, så er det som kjent ikke Nærings- og Fiskeridepartementet som er ansvarlig for det. Men det skjer et arbeid i flere departementer for nettopp å kunne levere bedre betingelser til gründere. Farstad. Ja, president. Jeg takker for svaret, og er enig i det at det har skjedd flere positive ting de siste årene. De siste 2 årene. Når det gjelder forståelsen av gründere og selvstendig næringsdrivende, de sosiale rettighetene er forbedret, det er riktig, men det står mye igjen. Vi har fått på plass en pre-såkornfond-ordning og nye såkornfond, og regjeringen skal komme tilbake med ulike modeller for skatteintensiver. Det er viktig, og det er riktig at det kommer nå. Og jeg tør si det at alt dette kommer på plass takket være initiativ og saker og påtrykk fra Venstre. Så spørsmålet mitt, president, er derfor hvilke nye, konkrete, egne initiativ næringsministeren vil fremme for økt gründerskap og en enklere hverdag for småbedriftene for å komme videre og få etablert flere nye arbeidsplasser? Statsråd Mæland.
President, jeg er glad for det gode samarbeidet som er med et flertall på Stortinget for å få på plass en best mulig gründerpolitikk. Dels så har jo regjeringen selv foreslått styrkinger, blant annet gjennom gründerplanen, hvor vi bevilger 400 millioner mer i år enn i fjor, nettopp for å få flere gründere frem. Det kommer selvfølgelig fortsatt til å komme forslag gjennom budsjettarbeidet, men jeg tror for min del at noe av det viktigste vi kan gjøre nå, det er å se nettopp på selskapsretten, på lover og regler. Det er komplisert. Det at du har en god idé betyr ikke at du kjenner lover og regler, at du forstår en forretningsplan, at du vet hvordan ting piloteres. Altså vi trenger både nettverk, vi trenger kunnskap, og vi trenger enklere regelverk som kan treffe gründerne, de små bedriftene.